Kjære alle sammen, nå skal vi ut i verden. Jakob og Agatha står ute på jordet og ser opp mot himmelen. Snart farer et fly forbi. Det ikke ofte på disse kanter. På Swahili ord for ful og fly det samme. Ndege. Og for den som bare har sett fly nedenfra, ikke forskjellen stor. Det bare størrelsen og lyden. Der oppe, høyt oppe i skyene, sitter vi. Rike nordmenn i flyet. Som har alt. Mens Jakob og Agatha og milliarder av fattige småbønder over hele verden jobber og sliter ute på jordene. Og ser opp mot himmelen og lurer på om regnet kommer. Jeg jobbet på jordet sammen med Jakob og Agatha. Hver dag på denne tiden sto vi og så etter de mørke skyene på himmelen. Og om kvelden satt vi rundt bålet mens desperasjonen steg. Hvorfor kommer ikke regnet? Hvorfor? Vi var redde for sult, nød og død. Men så en dag, endelig, kom regnet. Jubelen ville ingen ende ta i landsbyen. Akkurat i tide til å få såkornet i jorda. Så ble det avling og mat i år også. Det var lenge siden jeg var på feltarbeid som antropolog. Jakob og Agatha, min familie i Moasie, har fulgt meg siden. Det tok mange år før Jakob og Agatha og de andre i landsbyen opplevde en bedre hverdag. Det kom seg noe mot slutten av 90-tallet. Men det største løftet for verdens fattige kom etter at FNs tusenårsmål ble vedtatt. Antallet mennesker i ekstrem fattigdom ble halvert. Selv om dette også skjedde ved fremgang i Kina og India, var det mange, mange millioner av mennesker, fattige andre steder, som fikk det bedre. Resultatene i 2015, 15 år etter tusenårsskiftet, var veldig bra. Tallet på mennesker som ikke har tilgang på forberedt drikkevann halvert. Målet ble nådd. Andelen underernærte mennesker i utviklingslandene nesten blitt halvert. Nesten helt i mål. Barnedødeligheten for barn under 5 år blitt halvert. Målet nesten nådd. Kampen mot HIV/AIDS, malaria og tuberkulose har vist betydelig fremgang. I Afrika alene HIV-AIDS-epidemien gått ned med 40%. Målet anses nådd av FN. Snart kan alle barn være born free of HIV. 9 av 10 barn får gå på grunnskolen, og det har vært betydelig framgang i skolegang for jenter. Man kom nesten i mål. 6 av 8 mål ble nådd, eller nesten nådd. Et fantastisk resultat. Det nytter å løfte i flokk gjennom en global dugnad og brette opp ermene. 3 ting bidro til dette. Det har med lederskap å gjøre. Godt nasjonalt lederskap i mange utviklingsland og godt styresett ga gode resultater. For det andre, det har med strukturer å gjøre. Bedre rammevilkår innenfor gjeld og handel bidro til dette resultatet. Det har med bistand å gjøre. Utallige rapporter viser, selv fra Blårussens høyborg IMF, at det viktigste vi kan gjøre det. Det gir gode resultater. Det har alle dere vært med på, disse resultatene, gjennom skatteseddelen og gjennom givertjeneste. Og kirken har vært viktige pådrivere i dette arbeidet, lokalt, nasjonalt og globalt, over hele verden. Men i ansikt til ansikt med verden kan vi og må vi gjøre mye, mye mer. For vi langt fra i mål. Fremdeles lever alt for mange i fattigdom. Fremdeles øker ulikhetene. Fremdeles rår uretten og urettferdigheten. Nå har verdens statsledere vedtatt nye mål. Det skjedde for 1 år siden. Det ikke lenger nok å halvere ekstrem fattigdom. Nå skal den utryttes. I løpet av 15 år innen 2030.
700 millioner mennesker regnes nå som ekstremt fattige, og som ofte blant de mest sårbare og marginaliserte I verden. Ingen skal stå igjen, slagordet. Alle skal med. No one left behind. Bærekraftsmålene, eller 2030-agendaen, utgjør 17 konkrete mål med en rekke forpliktelser. De langt mer ambisiøse enn de vi hadde. I stedet for en halvering har verdens statsledere sagt at jobben skal fullføres. Alle skal få utdanning. Alle skal få helsetjenester. Alle skal få mattrygghet. Det betyr også at de som henger lengst etter skal prioriteres først og høyest. Og det jo noe bibelsk I det. I tillegg så det tre viktige forskjeller. Målene universelle. Vi skal ikke bekjempe fattigdommen uten at vi gjør noe med rikdommen I vår del av verden. For det andre, de fokuserer på ulikhet. Vi må gjøre noe med forskjellene I og mellom land, for de øker. Og for det tredje, de tar miljøet på alvor. Bærekraftig forbruk og produksjon og klima. Rett og slett et grønt skifte globalt. Dette en svært progressiv agenda, og det nesten et Guds under at alle verdens statsledere har skrevet under, alle som en. Også vår egen statsminister. Ingen sa nei. De har til og med sagt ja til at deres oppfølging skal overvåkes av FN. En ting sikkert, det vil kreve en snuoperasjon på mange områder. Men bærekraftsmålene undergraves av tre trusler. For det første politisk bekvemmelighet, for det andre klima og for det tredje konflikt. Når det gjelder politisk bekvemmelighet, så trengs en våken global kirke og en vokal kirke, både I Norge og I andre land. Og det trengs nye og unge røster, som mange av dere jobber med, som stiller politiske ledere til ansvar. Her kan dere bidra. Det dreier seg om menneskeverdet, det dreier seg om ansvaret for vår neste, disse mine minste, og det dreier seg om forvalteransvaret. Men la meg snakke litt om de to andre truslene. Klima. Etiopia var et av landene som gjorde det best I kampen mot barnedødelighet. En fantastisk innsats bidro til en 70% reduksjon av antallet barn som døde før fylte 15 år. 70% reduksjon. Jeg var der selv og så det. Men så kom tørken. El Niño, klimaendringer, og sparket beina under disse resultatene. Barnedødeligheten skyter nå fart I Etiopia på grunn av klimaendringene. Mer enn 20 år etter samtalene mine ved bålet I Tanzania satt jeg sammen igjen med en annen landsbys eldste en sen kveldstime og kikket opp mot stjernehimmelen. Det var et helt annet sted, I Mao, vest I Tjad, langt ute I bushen, nær Sahelbeltet. Den voksende ørkenen knøp nærmere og nærmere. Jorda ble mer og mer sand, og regnet kom ikke. Hvert år de siste årene hadde avlingene slått feil. Den lokale sultanen var fortvilet. Bestemødre og mødre var fulle av uro for fremtiden. De gamle sa der de satt at sånn hadde det aldri vært. Nå ga de unge landsbyen opp og dro til byen. Mange lokalsamfunn langs Sahelbeltet har det sånn. Mange unge fra de landsbyene dem som befinner seg på ruten over mot Libya, Middelhavet, til Italia og Frankrike. Nå, I 2016, skal kirken I Arendal få besøk av en biskop fra Tanzania. Hva ønsket han fokus på I Norge? Klimaendringene, svarte biskopen. Det det alle I min synode snakker om. Været ustabilt. Ingenting som før. Mange går sultne til sengs. De fleste småbønder, og det står om fremtiden for mange av dem. Ingen sak viktigere, sa biskopen. Vi snakker ikke om 2026 eller 2036. Vi snakker om nå. Og så kan vi føye til sykloner, flommer og stormer I mange deler av verden. De var der før også. Men som mange gamle har fortalt meg på min ferd gjennom katastrofeområder, det var aldri så ille før. Klimaendringen har fått mange ansikter.
Det en realitet I dag for millioner av fattige mennesker. Og vi skal vite en ting, det de som vi blir hardest rammet når det blir enda verre. Enten de bor I Afrika, sør for Sahara, I Sør-Asia eller I små øystater. Det setter debatten om høyere diesel- og bensinpris her hjemme I relief. For dem dreier det seg om liv og død. Derfor Parisavtalen så viktig, og derfor det bra at Kina og USA ratifiserte den nylig, og at mange nok land gjorde det til at avtalen blir en realitet fra nyttår om presidentvalget I USA går sånn eller sånn. Dette kan ikke endres på. Det en seier I seg selv. Så til den andre trusselen, konflikt. Det har jeg førstehåndskjennskap til. Krigen brøt ut på min vakt, dessverre. Og boken min, Den vanskelige freden, handler om det, men ikke bare om det. Den handler også om fredsprosesser. Fra tidlig 90-tall så gikk antallet væpnede konflikter betydelig ned. Fred ble sluttet mellom krigende parter mange steder. Norge deltok I eller støttet opp om flere av fredsprosessene. Det gikk I riktig retning. Men de siste årene så har trenden snudd. Siden 2007 antallet konflikter økt betydelig. Og tallet på borgerkriger nesten tredoblet. Utviklingen I Midtøsten en viktig del av forklaringen. Den arabiske våren blitt erstattet av vold, ekstremisme, krig og en langsom oppløsning av nasjonalstater. Samtidig har gamle konflikter blusset opp igjen på det afrikanske kontinentet. Nesten halvparten av inngåtte fredsavtaler etter borgerkrig kollapser og sklir tilbake I ny krig. Det ikke mulig å utrydde ekstrem fattigdom dersom dette fortsetter. For de mest sårbare befinner seg nettopp her. I land som I konflikt, kommer ut av konflikt, eller berørt av konflikt. De sårbare statene. De svimlende tallene fra Syria og Sør-Sudan, de to verste humanitære katastrofene I verden nå, taler sitt tydelige språk til oss. Også de fått et ansikt. En av dem var Anna. Da kamphandlingene brøt ut I Juba I Sør-Sudan, kom soldatene I tanks og gikk fra hus til hus. Og skjøt. Pang, pang, pang. Snart braset de inn I huset hennes og ropte til mannen hennes på Dinka. Han svarte på nuer, og da skjøt de ham rett foran øynene på dem. Anna ble så redd at hun løp så fort hun kunne med barna ut av huset og ned gaten I retning FN-basen. Da kamphandlingene brøt ut denne morgenen, så åpnet vi portene til våre baser for dem som løp for livet. Det var første gang I FNs historie. 17 000 mennesker fikk beskyttelse I løpet av dagen. Siden ble det flere. Og dere kan tenke dere hvordan det så ut. To av Annas barn ble borte I alt kaoset. Den tredje holdt hun I hånda. De kom seg I sikkerhet, og noen dager etter fødte hun der inne på FN-basen. Og da jeg møtte henne på sykestua vår, så hadde hun enda ikke funnet de to andre barna. De var borte, og hun visste ikke om hun noen gang ville se dem igjen. Det mange som Anna, I Sør-Sudan, I mange andre land. I dag det 200 000 som fortsatt bor I FN-baser I Sør-Sudan. Tre år gamle Nyakat Pal var ikke I basen, men I bussen på grensen til Etiopia, og de trengte mat og medisiner I familien. Faren hennes hørte at det var hjelp å få I Pagak, et godt stykke unna. Men han var blind. Mor var borte. Og det var farlig og vanskelig terreng der det nylig hadde vært tøffe kamphandlinger. Men det skremte ikke Nyakat Pal. Ved å holde sin blinde far I en stokk, leide den tre år gamle jenta faren med følge av hunden I fire timer fram til matstasjonen. En utrolig modig jente som tok seg av pappaen sin. Det også mange Nyakat Pal rundt omkring I verden. Og I mange land har man sklidt tilbake I ny krig som her. Årsakene mange,
Lederskap en viktig grunn. Men mye må også endres med måten fredsprosesser drives på. Og det må legges mye mer vekt på forsoning. Også her har kirkene en viktig rolle å spille. I Sør-Sudan og andre steder opprettes sannhets- og forsoningskommisjoner for å komme til rette med fortiden og konflikten. Fremfor endeløse sykluser av hevn og vold som aldri tar slutt, har kirken en veldig viktig rolle i å bidra til bekjennelse og tilgivelse. Et møte mellom offer og overgriper. En forsoningshandling mellom etniske grupper. Og en støtte til domstolsprosesser når det nødvendig. Men det ikke nok. Hva kan vi gjøre for å snu denne trenden? For å bidra til at freden kan vare? Jeg tror noe av det viktigste å erkjenne at fred et generasjonsprosjekt. Det tar mange år å få parter til forhandlingsbordet. Der bruker de ofte kortere tid, kanskje 2-4 år. Og når fredsavtalen undertegnet, tror man at jobben gjort. Partene rekker hverandre hånden, klapper i hendene, og meglerne soler seg i glansen av blittlysene i alle kanaler. Nå det blitt fred. Men det egentlig ikke det. En avtale om fred en forpliktelse til fred. Det gjennomføringen av en avtale som gjør at det blir fred. Og da det fred. Og det først når avtalen realisert at det kan bli varig fred. Men da har både medias og toppolitikernes interesse flyttet seg til neste krise og neste forhandling. CNN-effekten rår. Det skjedde med Sudan, og det har skjedd med mange andre fredsprosesser. Det ofte traurige og krevende arbeidet for å omsette smertefulle kompromisser som koster masse i handling for sjelden oppmerksomhet. Skal vi lykkes i arbeidet for fred og forsoning, krever det tålmodighet og vilje til å stå og løpe ut. Jakten på kortsiktige politiske gevinster må ikke få forrang for det langsomme, men viktige fredsarbeidet der ord omsettes i handling fra dag til dag. Her trengs også kirkens røst. Bare da kan den vanskelige freden bli den varige freden. Det vil også gjelde Syria når den tid kommer. Men i påvente av en fredsavtale for Syria har vi en utrolig viktig oppgave. Å vise raushet for dem som flykter fra krigens redsler. Dette har også med rettigheter og med menneskeverd å gjøre. Og for Syria mest av alle nå. Hva var det Jesus sa? Jeg var fremmed, og dere tok imot meg. Nei, vi kan ikke ta imot alle. Det hører vi hele tiden. Og det riktig. Men vi ber ikke om det. Vi ber om at Norge ikke skal delta i en uverdig konkurranse om å ta imot færrest mulig. Vi ber om at vi som et av verdens rikeste land kan ta del i en anstendig arbeidsfordeling i Europa, der vi tar vår skikkelige og rause del. Vi ber om at vi i påvente av en europeisk enighet øker antallet kvoteflyktninger. For selv om folk ikke her nå i like stort omfang, de der, og de trenger å få komme seg ut. Anna, i billedlig forstand, banker på vår dør. Det gjorde også seksåringen som sjokkskadd satt i flyet og var nedstøvet. Og hvor seksåringen skrev til Obama og spurte om han ikke kunne sørge for at gutten kunne komme til dem. Han ville ha ham som sin bror. Barnets tale til oss, voksne. Jeg vil se meg selv i speilet. Jeg vil bestå prøven når yngre generasjoner om 30 år spør, hva gjorde du i møte med den største flyktningekrisen i verden, den største vi har sett siden den andre verdenskrig? Jeg har ikke noe ønske om å være den som svarer, jo, du skjønner, vi stengte grensene. Dette sier jeg som politiker, men jeg sier det også til dere som kirke.
Vi som enkeltmennesker, kirke og fellesskap har et ansvar I hvert vårt lokalmiljø for å gjøre vårt. Inkludering og integrering ikke bare et offentlig ansvar. Det faktisk først og fremst vårt ansvar. Deg og meg, vi som sitter her. Vi kan alle gjøre noe. Enten det vertsfamilie eller vennefamilie. Enten det fosterfamilie eller språkkafé. Enten det et vennlig smil eller å bidra som frivillig. Og barn de beste til å inkludere og integrere andre. De fargeblinde og forenes gjennom latter og lek. Det flotte arenaer for inkludering. Kirken kan bruke dem og skape nye møteplasser. Når vi bidrar til at det blir enklere å integrere og inkludere, da gjør vi det også vanskeligere for politikerne å si nei. Det går ikke. Det vi som må gjøre jobben og gjøre den lettere. Folket, kirken. Dere og vi har et viktig ansvar. Mange gjør allerede en strålende jobb, men det trengs mange flere inkluderende fellesskap. Og barna de beste til det. Verden kommet hjem. Hit til oss. Vi står ansikt til ansikt med verden her hjemme, ved stuedøren vår. Vi kan ikke holde den unna, og vi skal ikke det. De våre søstre, brødre, onkler, tanter, barn og barnebarn. Ansikt til ansikt med fattigdom og nød, med urett og ødeleggelser, det likevel viktig å fastholde dette. Vi har et ansvar. Kirken har et ansvar, og det nytter. Det nytter. Gjennomslaget for tusenårsmålene gir håp. Fred som har vart gir håp. Og det mulig å lykkes med en ny og større global dugnad, og bidra til rettferdighet og fred og ta vare på jorda vår. Og da vil jeg helt til slutt ta med Nordahl Griegs ord til oss. Edelt menneske, jorden rik. Finnes her nød og sult, skyldes det svik. Knuste I livets navn skal urett falle. Solskinn og brød og ånd eies av alle. Da synker våpnene maktesløs ned. Skaper vi menneskeverd, skaper vi fred. Den som med høyre arm bærer en byrde, dyr og umistelig, kan ikke myrde. Dette løftet vårt fra bror til bror. Vi vil bli gode mot menneskenes jord. Vi vil ta vare på skjønnheten, varmen, som om vi bar et barn varsomt. På armen. Takk og lykke til.